Ja. Jeg skulle ønske at det var flere måneder. Nei, jeg tror det var at det var Team Deathmatch, for eksempel. Jeg tror det kommer mer etter hvert, ass. Team Deathmatch hadde vært jævlig kult. Team Deathmatch, ja. Kanskje Domination også hadde vært jævlig kult. Domination, altså, skulle det funka? Gjengangen. Men der er startfasen på noe bra for Epic da, for nå blir det jo sånn at folk kan lage egne game modes med engine og sånn, og da kan de gjøre helt syke ting. Åh, det lagger, ass! Jeg ble spawn camp. Gjør det, sånn?